I versjon 16.11 har alle Office-programmene fått tilgang til enkel lagring i nylig brukt mappe. Finner den på vanlig sted via fil, lagre som på venstre siden. Den her da viser valget siste, og jeg har rask tilgang til de sist brukte mappene. Kan også her på samme måte som i andre sammenhenger feste mapper til listen, så de alltid ligger under festet på toppen.